I denne videoen her så skal vi se på verktøyet. Det er kjempemange verktøy tilgjengelig i Photoshop. og I begynnelsen så kan det kanskje føles som altfor mange verktøy, men det er gruppert på en veldig logisk måte som gjør at det blir litt lettere å få oversikt over de forskjellige verktøyene. Og nå skal vi se på de forskjellige verktøyene og forklare litt hvordan dette her fungerer i praksis. Verktøykassen den finner du på venstre side. Den har du her. Her har du alle de mest eh, brukte verktøyene. De er plassert her. Når du trykker på de, sånn som dette, her, så blir de aktivert. Veldig enkelt. Noen av disse verktøyene, eller det vil si omtrent alle De har en liten sånn pil her nede til høyre. Det forteller deg at dette verktøyet her det er en del av en eh, verktøygruppe. Så hvis jeg trykker og holder inne, så ser du Denne verktøygruppen her består av fire forskjellige verktøy. Denne verktøygruppen består av tre. Denne av to. Og denne av fire igjen. Så sånn fortsetter det nedover. Så da må du vite at hvis du har lyst til å bruke et verktøy som du kanskje ikke ser, så må du huske, hvor var dette her verktøyet egentlig gruppert? Og hva gjør det? Ok. Så de finner du nedover her. Hvis jeg trykker på denne her, så ser du her står det en tastatursnarvei. Og det gjør det på de forskjellige her. Så jeg vil si, i løpet av dette kurset her, så kommer jeg til å repetere veldig mange ganger disse tastatursnarveiene. Sånn at jeg vet at hvis jeg trykker G på tastaturet, så vil dette verktøyet her bli aktivert. Det er gradient, står det for. Eller graderingsverktøy. Og her finner du også malingsspannverktøyet. Også en ny funksjon som heter slipp materiale i 3D. Jeg trykker V på tastaturet mitt nå, som er flytteverktøyet. det er det er normale verktøyet, Sånn. Og når jeg aktiverer et verktøy, uansett hvilket verktøy det er, så vil jeg få forskjellige verktøyinnstillinger her oppe. Så du ser, når jeg trykker på den, så får jeg denne her verktøyinnstillingene. Når jeg velger graderingsverktøyet, G på tastaturet altså, så får jeg disse innstillingene. Så da er det er greit å kjenne til at når du aktiverer et verktøy, så vil verktøyinnstillingene alltid komme opp her oppe. Og Hvis jeg trykker nå på pensel Og jeg forandrer størrelsen til å bli bitte, bitte liten. Så liten som dette. Nå skal jeg bare male, så du ser hva som skjer. Sånn som det. Jeg trykker Kontroll Z på tastaturet. Det er sånn du går tilbake i tid men det skal vi komme tilbake til seinere. Og så trykker jeg på graderingsverktøy. Og så trykker jeg liksom på masse forskjellige verktøy Hva tror du skjer når jeg går tilbake til penselsverktøyet nå? Jo, da er innstillingene akkurat sånn som jeg lot de være sist. Da ser du pensel 15 i størrelse. Ingenting annet er blitt gjort. Bortsett fra denne tettheten, den står til 30 Og det er fordi at jeg sist jeg brukte Photoshop, hadde den innstillingen. Så det jeg prøver å fortelle nå, det er egentlig bare at Photoshop husker hvilke innstillinger du har valgt. Sånn vil si at veldig mange ganger når jeg bruker Photoshop, så bare går jeg rett inn i penselsverktøyet eller et eller annet sånt som det. Og så sist gang, som en tilfeldighet, så var det veldig viktig for meg å velge en ny modus her. Og så begynner jeg liksom å male, og så sitter jeg og tenker sånn 'Dette verktøyet her fungerer jo ikke sånn som det pleier å gjøre'. Og så bruker jeg et par sekunder til å bare tenke 'Ok, da må det være noe med verktøyinnstillingene'. Og så går jeg opp og så ser 'Å ja', jeg forandret jo den der sist. Den skal jo egentlig stå på normal. Ok, Så det vil si at ok, Photoshop husker verktøyinnstillingene dine. Når du lukker Photoshop og åpner opp en, en annen gang, så er verktøyinnstillingene de samme som sist. Så det vil si at av og til, hvis verktøyene ikke fungerer sånn som de skal, så kan det være lurt å sjekke her oppe. I innstillingene sånn som de pleier å være. Men hvis du ikke husker 100% hvordan innstillingene pleide å være, så kan du høyreklikke her borte. Uansett hvilket verktøy som er aktivert. Og trykke 'Tilbakestill verktøy' eller 'Tilbakestill alle verktøy'. og det er det er jeg skal gjøre nå. Ønsker du å tilbakestille alle verktøy til standardoppsett? Yes, det gjør jeg. Og da forandres alle verktøyene tilbake til standarden. Så da vil alle verktøyene fungere sånn som de normalt sett skal fungere. Okay. Men før vi gir oss nå, skal jeg bare gå fort gjennom disse forskjellige verktøyene. her. På toppen så har vi en gruppe som vi kan kalle for rett og slett, analyseverktøy. Her har du markeringsverktøy. Og her har du også et markeringsverktøy, men det fungerer på en litt annen måte. Og her har du et avansert markeringsverktøy. Så du har en enkel Sånn. Lag en markering. Så har du lassoverktøyet. tegne en markering. Og så har du tryllestavverktøyet, eller hurtigvalgverktøyet som, som Photoshop hjelper deg veldig mye, så nå bare gjør jeg sånn. Og så skjønner Photoshop ok, mest sannsynlig nå så tipper jeg at du vil gjøre en markering rundt dette området. her. Og så kunne jeg på en måte sagt at ok, jeg vil ikke ha med noe av dette her, Sånn, så nå har jeg gjort en ny markering. Så det var tre verktøy som fungerer helt likt, bare med litt forskjellige eh, tilnærmingsmåter. Og så har vi beskjæringsverktøy og pipettverktøy. Så alle disse her de består av gruppen som vi kan kalle for analyseverktøy. Og så har du påvirk-verktøy. Det vil påvirke bildet du jobber med. Så du kan f.eks. velge flekkreparasjonsverktøyet. Jeg gjør det litt større. Og så... Vil jeg ved hjelp av Photoshop nå, så vet jeg at hvis jeg gjør sånn som dette, markerer disse her bygningene her, så vil Photoshop skjønne ut fra hvilket verktøy jeg har brukt, at jo, jeg har lyst til å fjerne disse her eh, bygningene. Så når jeg slipper nå, så får vi se hvor godt Photoshop hjalp oss. Jo, det hjalp oss ganske bra, og disse bygningene her de vil vi òg fjerne. Og denne vil vi fjerne. Og disse her. Og den. Og så kan vi liksom bare fortsette nå, helt til vi er helt fornøyd. Bang. Ingen bygninger igjen. Så enkelt er det å gjøre det. Penselsverktøy, male Og så har vi et avansert kloneverktøy. Okay. Så det vil si at jeg kunne f.eks. sagt at ok, jeg vil klone alt som er her oppe, og så lime det inn her. Da tar Photoshop rett og slett en direkte kopi fra dette området og limer den inn her jeg maler. Og så har vi flere verktøy. Og mange verktøy nedover her. Og alle disse verktøyene her, de skal vi gå gjennom i løpet av dette photoshop kurset, sånn at du kan bli en ekspert i Photoshop. Og da fortsetter vi i neste video.